Velkommen tilbake! Mitt navn Alacho. I dag skal jeg snakke om et lite tema som har plaget meg en liten stund. For dere skjønner at jeg har kommet til den konklusjonen at jeg vet ikke helt hvor jeg skal ha armene mine, for det er så lenge siden jeg har vlogget. Jeg skjønner at jeg har kommet til den konklusjonen at jeg har veldig få å lage YouTube-videoer med. Og derfor har jeg veldig lyst til å utlyse en ikke-konkurranse. Fordi altså, man kan ikke akkurat si at det blir en premie å spille med meg, men... En slags, altså jeg trenger folk å spille med da, for å si det på den enkle måten, og derfor så har jeg veldig lyst til å utlyse en stilling på min kanal til akkurat deg, som sitter der ute og ser på meg, men jeg har diverse krav. Det ene er at du bør være over 15 år. Det er ikke direkte krav, men det er en veldig positiv greie. Det handler mer om at på en måte jeg er interessert i å spille med noen som omtrent er på samme alder som meg, og som har litt more or less samme humor som meg. Og så er det veldig positivt å ha en bra mikrofon. Av den, ikke nødvendigvis av den typen her, men en mikrofon som tar stemmen din, og som høres grei ut på opptak. Det er også en veldig positiv ting. Det er også krav. Og så er det at du må lage en video som du laster opp på YouTube, og hvor du presenterer deg selv, hvor du forteller litt om deg selv, litt om hvem du er, hva du heter gjerne, hvor gammel du er, bursdagen din, hvis du har lyst til det, for all del. Og og liksom bare, ja, presentere deg litt. Gjerne, du kan gjerne bruke videoen til Carl som inspirasjon. Hvis jeg får lov til å bruke den av han, så er den sånn. Ah. Neimen, hei internett. Ja, jeg sitter nå bare her i sommervarmen i hjertet av Oslo og slapper av med et glass vin og en god bok. Stig Larsson, min gode venn Stig Larsson. Eller som jeg liker å kalle den, Stig Larsson. Det har seg jo sånn at Level Up på selveste VGTV søker ny programleder. Og i den anledning så tenkte jeg skulle lage en liten video hvor jeg presenterer meg selv og gir 10 grunner til at nettopp jeg kunne fortjent den jobben. Men før vi gjør det, tenkte jeg skulle ta skiftet til noe litt mer komfortabelt. Ja, nå sitter du kanskje og tenker, jo da, han virker jo trivelig. Men hvem er denne fyren? Så det er en veldig bra presentasjonsfilm, så hvis du har lyst til å lage noe lignende det, og så ta oss og sende til meg, hvis du har lyst til å spille med meg, hvis du sender til meg på mail at alacho.no, eller mail krøllalfa alacho.no. Hvis du lurer på hvordan man skriver det, så ligger det link nede i beskrivelsen. Så laster du opp en video, fortell litt om deg selv, snakk litt med om deg selv, gjerne med mikrofonen du har, gjerne med kamera, for den saks skyld. Og bare shipper linken av videoen av gårde til mail at alacho.no, så håper jeg hører fra akkurat deg, så ses vi i en senere episode. Lik gjerne videoen hvis du likte det, og hvis du har lyst til å spille med meg. Både dere på kanalen hvis du ikke har hørt det da. Kommenter gjerne under hvis du hadde noe på hjertet, så ses vi i en senere episode. Ha det bra.